Hei alle sammen, velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg drar ned til Frognerparken I dag også, fordi jeg trenger å prøve å finne en Charmander sånn her I combat power rundt 600. Så la oss egentlig dra. Det tar sånn cirka 40-30 minutter å stå på denne Ninebotten ned til Frognerparken. Så dette blir en fin tur. Da jeg kommer meg til Frognerparken, og Charmander har ikke spawnet enda. Men jeg tenkte ta meg en tur uansett. Jeg har et 10 km egg som skal klekkes snart, forhåpentligvis. Jeg har, den på 8,9 km. Så der, oi. Så har vi har, det jo litt skilpadde her, litt Charmander, og så det, hva skal jeg si, Drowsy. Zubat, nei det Golbat det der, Golbat, Nidran, Nidrino, Pidgey, litt usikker. Men grunnen til at jeg dro hit I dag, det litt fordi at jeg orket ikke dra ned I mitt område, fordi det veldig mye bare å kjøre rundt og rundt og rundt, og jeg har litt lyst til å prøve å finne en Charmander som I hvert fall I 600 combat power. Vi får se om vi finner en, så la oss egentlig jakte. Og man fant Charmander, 540, det fortsatt ikke nærmere 600 som jeg ønsker da. Men forhåpentligvis så bruker jeg ikke opp alle mine, berry og great ball og sånne ting da. Så skal vi prøve å kaste så rett som mulig. Vi kaster på første forsøk, så det veldig, veldig bra. Så klarer vi catchen, vær så snill. Åh, dette her. En god start. Det liker jeg. Nå tenkte jeg ta vare på den. Jeg har fått 35.000 dust, eller dust som det heter, stardust. Så det greit. Jeg sa I startet her var en goldbat, jeg bare tullet med det. Tullet litt, jeg blandet litt. Det her en zubat. Så sånn ser det ut. Jeg ganske langt unna for level til 26. Jeg på 75.000, trenger 190.000. Så det litt kjipert. Så la oss, jeg tenkte å ta og kjøre litt rundt da, og forhåpentligvis finne noen andre kule Pokémoner da. Ja, det spawner opp en Nidoran da. 504 combat power. Jeg har flaks med kast I dag. Nå blåser det ut, så jeg beklager for det. Den hopper ut, så la oss ikke bare stoppe opp her. Nidoran. Andre forsøk. Vi treffer, eller jeg treffer den. Jeg imponert at jeg gjør det bra. Den hopper jo så klart ut, og den stakk. Det spånet jo opp en sånn der Pokémon da. Nidoran igjen, ja. 129 combat power. Vi treffer den på første forsøk. Kommer den inn I ballen så blir jeg veldig glad. Den skal egentlig bare bli en candy. Så det var easy peasy candy. Så det liker jeg. Jeg så det også var en Eevee I nærheten her. En Eevee skal være I nærheten her. Så skal vi ta og se om vi finner den da. Gjør litt pokeballs fra Pokestop. Og jeg vurderer å ta og se på det gymmen der nede. Eller var det den borte her? Jeg tror det den jeg skal ta en titt på. Ja, vi fant jo Eevee'en. Den var I... Oi, hva skjer med fokusen? Fokus! Der det. Vi fant en Eevee I hvert fall I... combat power 13. Vi traff den nå. Det har vært veldig flaks med de kassene. Den her var nesten bom da. Men 13 combat power burde være easy peasy å ta. Det var det. Så det godt å få Eevee candy. 38, ja, tar vi og transfer den, og da fikk vi en ny candy. Skal ta og se på den gymmen her. Her det en Tentacruel, det en Dragonite, og det var det. Så la oss hoppe inn, jeg tenkte at Dragonite skal få lov å slåss mot Vaperion.
så tenker jeg at jeg vi bruker ja, Arcane. Og det det. Så skal vi sjekke om det her blir en bra runde. Vann-Pokémon mot vann-Pokémon. Du tenkte ikke jeg helt over. Nå får ikke jeg Dorcha så veldig, veldig bra. Den var ganske sterk. Nå det en annen her. Victory, veldig, veldig bra. Ser ut som det en annen blå eller noe sånt, tipper jeg. Nå en Dragonite. Den ganske kraftig, denne Dragoniten der. Skal vi se. Dorch. Nei. Dorch. Nei. Der klarte vi det. Veldig, veldig bra. Dragoniten går ned. Veldig, veldig bra. To player, det står av hvor mange player det Vi vant. Oi, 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 den gikk dramatisk ned. Ja, vi tok over gymmen, men det var veldig mange som tok over den igjen. Så det ble da tatt over, tatt over, tatt over, tatt over. Så til slutt så orket jeg ikke mer. Så nå tänkte jeg å prøve å finne mer Charmander, fordi jeg har 120 candies og trenger fem til, så kan jeg i hvert fall evolve. Men jeg venter til å finne, eller evolve før jeg finner en Charmander i ja, rundt 600, eller nærmere 600, så blir jeg veldig, veldig glad. Hashtag tommel opp for den. Så ja, får jeg bare bevege meg, ja da. T-shirt meg. Nå klarte jeg å komme bort i knappen så klart da. Men, hva får vi i t-shirt? En heks, det er bra nok. I t-shirt med deg? Nei, jeg skuffet. Åh, det var bra da. Jo, men... Dere må abonnere han da. Det der det der var waste av 10 kilometer, så det altså det greit at det hashtaggen opp, det hashtag tommel opp, men i 10 kilometer, skuffet. Kan du gi popo til meg? Jeg får ikke gjort det nå, men det kommer. Åh, oh, det er det fint! En Eevee. 733. Dette bra, vet du bra. Vi har møtt på noen her. Jeg elsker Eevee! Jeg også jeg er mer glad i Magikarp da. Ja. Enn Eevee. Ja! Jeg liker den. Tror du vi klarer det? Tror du klarer det? Ja! Jeg tror jeg lager det. Se, dere merket det. Det var første bommet min i stad. Jeg har hatt veldig flaks med å kaste med en hånd. Så her er dagen min. Skal sjekke klar få nå. Det gjorde vi. Da har vi tatt og slappet litt av på LV Monolithen. Og fanget litt Eevee. Jeg fikk faktisk en høy Eevee. På 700 og etter at jeg husker ikke. Så nå blir det egentlig bare å prøve og finne litt mer Charmander før jeg tar kursen hjemover da. Så det er alltid hyggelig å være i Frognerparken, for man møter så mange hyggelige folk. Og man møter jo også linselyser. Det er alltid koselig. Se her, jeg fant en Odish. 244 combat power. Vi bommet så klart på ja, første forsøk. Nå begynner vi å få uflaks igjen da. Der, traff en. Ser vi klar for den. Kom igjen, vi teller. 1, 2, yes, nei! Nei, jeg fant Odish, men jeg klarte så klart at den hoppet ut da. Charmander er der. Ja, det må jeg finne. Altså, jeg har mange ganger, men jeg håper jeg finner. Vi prøver igjen. Tredje forsøk. Skal vi se, 1. Tror jeg det er 2 nå? Nei, usikker. La oss prøve. Ok, nå har vi brukt noen par baller, eller noen par kast. Skal sjekke om få nå. Hvis ikke, så bruker vi Berry. Hvis ikke, så gir vi opp. Å, vi fikk den. Det er veldig bra. Veldig, veldig bra. Shamanet 60 combat power. Det er ikke så veldig, veldig mye, men vi kjører en runde for å se om vi finner flere. Traffen for første forsøk. Det er overraskende bra. Nå blåser litt, så jeg beklager for det. Klar vi får den, det gjør vi. Dette her er en Charmander-video da, som dere sikkert har skjønt hittil, og det blir liksom ja, farming av det da. Ja, litt høyere i hvert fall. 552 combat power. Jeg bruker Berry, tenker ikke å bruke noe Great Ball. Klarer vi å kaste på første forsøk. Noe vi klarer, eller jeg klarer, jeg må slutte å si vi. Men jeg kommer ikke til å klare, for det går sånn automatisk da. Skal vi se, den hopper ut. Ja, det gjorde den. Vi kjører en til Berry, og nå klarer vi å treffe den ikke på kastet der i hvert fall. Okay. Kast litt fort. Det var nesten.
Jeg blir flinkere og flinkere, føler jeg, ved å kaste med en hånd, med bare tommetotten. En, to, tre. Nei, det funket ikke. Nå har jeg brukt nå cirka 20 kast. Forhåpentlig så klarer den. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ja, endelig klarte jeg. Da tenkte jeg å avslutte denne her Pokémon-videoen der. Jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta tommel opp. Eller hashtag tommel opp, så pleier jeg å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis du lurer på. Eller hvis du har fått noen kule Pokémoner, så gjør det. Og hvis du ikke har abonnert, så gjør det. For det kan jo bli en del av linselysene. Så snakkes vi til en ny episode. Ha det bra.